Jeg skal snakke om nasjonenes streben etter overherredømme i denne verden. Og vi vet jo at djevelen var den første som søkte etter dette overherredømme i universet. Vi vet hvem som har overherredømme, og som alltid har hatt overherredømme. Det er Gud i himmelen, Bibelens Gud. Og Lucifer, som da var en av Guds skapninger, han utfordret Gud og satte opp et eget system for å fremme sin egen sak og for å tilrane seg universet, så han skulle bli den store lederen der. Og vi vet at dette er en del av bibelfortellingen, og vi kan for eksempel først gå til Esekiel kapittel 28, og så vil vi se noen veldig innsiktsfulle ord om Lucifer den gangen han gjorde opprør i himmelen, lenge før mennesket ble skapt. Og det står der i det 28. kapittel fra vers 13. I Eden, Guds hage, bodde du. Kostbare stener dekket deg. Karneol, topas, diamant, krysolitt, onyx, jaspis, safir, karfunkel og smaragd og gull. Dine trommer og fløyter var i fullt arbeid hos deg. Den dag du ble skapt, sto de rede. Du var en salvet kjerub med dekkende vinger, og jeg satte deg på Guds hellige fjell. Der gikk du omkring blant skinnende stener. Ustraffelig var du i din ferd, fra den dag du ble skapt, til det ble funnet urettferdighet hos deg. Så her ser vi en som er en del av Guds skaperverk, og han er faktisk talt det første vesenet som Gud skapte, og derfor var Lucifer veldig høyt oppe i det himmelske hierarkiet. Ja, faktisk talt så var han etter Jesus. Jesus var selvfølgelig før Lucifer, for Jesus er en del av guddommen, og Jesus, han sikkert advarte Lucifer igjen og igjen om det tragiske resultatet av et slikt opprør. Men Lucifer, han mistet forstanden, for synd er irrasjonelt, og når folk velger å gå på den vei, så mister man faktisk talt litt visdom og litt forstand. Så Lucifer, han fortsatte i sitt opprør, og når han en gang senere skulle bli sendt ned til denne verden, nærmest som et lynnedslag, så fortsetter han sin streben etter overherredømme. Og han bruker denne planeten som en slags plattform for å fortelle universet at hans regjeringsform, den er så mye bedre enn Guds regjeringsform. Og vi vet at djevelen, han som vi kalte for Lucifer den gang, han er usynlig for oss mennesker i denne verden. Så hans streben etter overherredømme blir gjennomført gjennom makter og myndigheter i denne verden. Og derfor står det her i Esekiel kapittel 28 i vers 12 som en slags introduksjon til disse ordene om Lucifer. Så står det, menneskesønn, stem i en klagesang over Tyrus' konge og si til ham, så sier Herren Herren. Og så kommer de ordene som jeg leste. Så med andre ord, den virkelige kongen for Tyrus, som var en veldig sterk nasjon der i den første halvdel av det første årtusen før Kristus, som dominerte en del av Middelhavet, og som var en veldig rik by og et rikt landområde. Og egentlig så var det ikke slik at den menneskelige kongen i Tyrus er den virkelige kongen. For den virkelige kongen i Tyrus, men det er djevelen. Og det er det står i denne teksten. Vi har en lignende sak i Jesajas.
Og der går vi til kapittel 24, og så ser vi den andre store beskrivelsen av djevelen før denne jorda ble skapt. Det er bare to store beretninger om hans aktivitet i førskapelsens tid, hvis vi kan bruke det uttrykket. I kapittel 14 hos Jesajas, så står det en veldig interessant historie, og den er veldig parallell til den som står i Esekiel kapittel 28. For der står det om denne beryktede Lucifer. Hvor du er fra vers 12. Hvor du er falt ned fra himmelen, du strålende stjerne, du morgenrødens sønn, hvor du er felt til jorden, du som slo ned folkeslag. Det var du som sa i ditt hjerte, til himmelen vil jeg stige opp, høyt over Guds stjerner vil jeg reise min trone. Jeg vil ta sete på Tingfjellet i det ytterste nord. Jeg vil stige opp over skyenes topper. Jeg vil gjøre meg lik den høyeste. Nei, til dødsriket skal du støtes ned, til hulens dype bunn, og så videre og så videre. Det som også er interessant med denne teksten, det er det at Babylons menneskelige konge, og de heter Nabonassar, de heter Nebukadnesar og Nabonid og Belshazzar og flere navn, de var ikke egentlig den virkelige kongen over Babylon. Den virkelige kongen over Babylon er djevelen selv. For det står det der i vers 4 i kapittel 14, som en introduksjon til denne seksjonen, så står det i vers 4, kapittel 14. Da skal du stemme i denne spottesang over Babels konge. Over Babels konge. Så hvem er det som blir spottet i dette kapitlet? Jo, det er djevelen, og det er den virkelige kongen i Babylon. Og slik kan vi gå gjennom historien, og vi ser grufulle, tyranniske verdensriker, så vet vi at det er egentlig mennesker som er de virkelige kongene, men det er djevelen selv. Så vi har ikke en kamp mot mennesker, men vi har en kamp mot åndsmaktene, som det står hos Paulus. Og det er veldig viktig å få med seg dette, at djevelen er den som står bak kulissene og drar i disse snorene og egentlig fører kampen mot Gud. Men han bruker mennesker, og han bruker menneskelige makter for å nå sine mål om overherredømme. Og vi ser jo i verdensrikenes natur at det de ønsker seg mer enn noe annet, det er så mye makt som mulig. Det er makt de er ute etter. Å kunne styre over mennesker, å kunne ta viktige avgjørelser, å kunne nyte godt av alt overskudd, og samtidig ha det godt i sitt hjerte. Og det er forunderlig at man kan ha det godt i sitt hjerte når man er en tyrann, en diktator, en drapsmann. Men slik er det med synden. Den er irrasjonell. Så her har vi altså eksempler på at djevelen er den usynlige kongen i denne verden, en prins i denne verden. Og Gud har tillatt dette til en viss grad. Det som er veldig interessant når vi snakker om dette temaet, nasjonenes streben etter overherredømme, så ser vi at faktisk talt så har Bibelen avslørt disse nasjonenes gang gjennom tidene. Og det første nasjonen, den har vi her i Jesajas kapittel 14, og det er Babylon. Vi starter her med Babylon, og hvorfor starter vi den reisen med Babylon som den første nasjonen? Jo, det er fordi at Daniel og Johannes' åpenbaring, de beskriver verdensmaktene som er i kontakt med Guds folk. De beskriver ikke verdensmakter som ikke er i kontakt med Guds folk, men de som er i kontakt med Guds folk. Og disse verdensmaktene, de blir beskrevet inngående der i Daniel og Johannes' åpenbaring. Og det er vel kjent blant alle teologiske forskere.
Det er vel kjent at det hele begynner med Babylon. Og det er jo bare å gå til Daniel kapittel 7, så vil vi se at det starter med Babylon. Allerede der i kapittel 2 så har vi den billedstøtten med hodet av gull som representerer Babylon. Du er hodet av gull, sa Daniel til Nebukadnesar, og han representerte det babylonske riket som den synlige konge. Så når vi kommer til kapittel 7 i Daniels bok, så blir vi presentert med de fire første store nasjonene som ble til riker, og i tur og orden blir vi kjent med disse rikene i kapittel 7. Og kapittel 7 i Daniels bok er et av de mektigste kapitler i Bibelen. Det er en av de største avsløringer som vi har i hele Bibelen over historiens gang. Og det er beskrevet så klart at samtlige kristne opp gjennom tidene, med unntak av de som kanskje ikke har full tillit til Bibelen som Guds ord. Men de som har tillit til Guds ord opp gjennom tiden, og selv de som ikke har tillit til Guds ord opp gjennom tiden, veldig mange av de har vært enige om en ting. Og det er det at de fire første rikene som Daniel beskriver, det er Babylon, Medio-Persia, Grekenland og Romerike. Det er bred enighet om dette, selv i dag blant de som tror på Guds ord som inspirert. Jeg er klar over at det er en alternativ fortolkning som har kommet opp de siste 200 år blant protestantene, men protestantene var enige alle som en, helt fram til for ca. 200 år siden, og da begynte ting å forandre seg dessverre. Men selv i dag, i 2022, så er det veldig mange konservative, protestantiske kristne som holder fast på at dette er rekken av verdensriker som beveger seg gjennom historien i første del av historien som er beskrevet i Daniel og Johannes åpenbaring. Den begynner jo der på Daniels tid, i det 6. århundret før Kristus, og det vi skal tenke på når vi skal gå gjennom disse rikene, det er at de må jo lokaliseres i Bibelen først. Bibelen må jo først avsløre dem før vi tar dem frem her. Men vi skal tenke også at disse rikene, de følger etter hverandre. Så når Babylon kollapser, så er det et rike som tar over etter Babylon. Og det var jo det medio-persiske riket. Og etter det medio-persiske riket så vet vi at det var et nytt rike som tok over dominansen i denne verden. Og det var det greske verdensrike. Og Grekenland, de falt på helt ifra Alexander den Stores tid på 300-tallet, og helt fram til romerne kom og banket på døren, og brøytet seg faktisk, altså de brøt opp døren, og de brøytet seg fram østover i det som var det greske riket en gang, og det som også var det medio-persiske riket en gang, og det som en gang også var det babylonske riket. Så de blir dominerende i den, skal vi kalle det den siviliserte verden. Jeg er jo klar over at sivilisasjonene startet sånn for 4-5 tusen år siden, og det begynte der med Mesopotamia, og så kom Nilendalen og den sivilisasjonen rundt der, og etter det så kom den indiske sivilisasjonen rundt Indus, og så kommer kineserne. Og dette fant sted sånn for 3-4-5 tusen år siden. Men vi er altså nå i den apokalyptiske historien. Vi er i Daniels bok, og han presenterer verdensrikenes gang fra Daniels perspektiv, fra hans utgangspunkt, og så går Daniel med oss hele veien til den siste tid. Men der er noen av rikene som vi må gå til Johannes åpenbaring for å oppdage, og det skal vi gjøre litt etterpå. Men disse fire første rikene, det er veldig viktig å få de på plass. Det står om de der i Daniel kapittel 7. Det står om de fire dyrene som kommer opp av havet. Og det som er noe av mitt poeng nå i denne stunden, det er det at der er syv verdensmakter, enten politiske, religiøse eller ideologiske, som har styrt over millioner på millioner av mennesker gjennom tidene. Og de syv verdensmaktene, de er beskrevet i Daniel og Johannes' åpenbaring.
Og disse syv verdensmaktene, og dette er påfallende, for disse syv verdensmaktene, de følger etter hverandre. Og når den ene slipper taket, så kommer den neste. Og det er det vi skal nå se. For det er jo helt åpenbart at Medio-Persia kom etter Babylon. Og den makten som kom etter Medio-Persia, det er helt åpenbart at det må være grekerne. Og det forteller de store historieverkene. Og hvis det er noe de er enige om, så er det den rekkefølgen. Og etter grekerne så vet vi jo godt at romerne kom. Det var romerne som utkonkurrerte grekerne. Det var grekerne som utkonkurrerte perserne. Det var perserne som utkonkurrerte babylonerne. Så det går som perler på en snor her. Og når vi kommer til Romerriket, så kjenner vi jo veldig godt til den historien. Men la oss se på de syv rikene her, og de fire første. Det står i Daniel kapittel 7, vers 2. Daniel fortalte, jeg så i mitt syn om natten og se himmelens fire vinder satte det store hav i opprør. Dette er symbolsk tale selvfølgelig. Og så står det, fire store dyr steg opp av havet. Alle var de forskjellige fra hverandre. Så legg merke til at hvert av disse rikene er beskrevet som et massivt dyr, og det kommer opp enten fra havet, eller fra avgrunnen, eller fra jorden. Og det er det som er felles med disse syv verdensmaktene, som er avslørt i Daniel og Johannes' åpenbaring. Og så står det om det første. Det første var likt en løve og hadde ørnevinger. Mens jeg så på, ble vingene revet av, og det ble løftet fra jorden og reist på to føtter som et menneske, og de fikk et menneskehjerte. Ja, jeg kjenner vel ingen mennesker i denne verden, hverken i fortid eller i nåtid, som betviler at det første dyret er Babylon. Det er ingen andre muligheter. De er så nært opp til hverandre, disse to symbolene, gull og løve. Og gullet representerer det uforgjengelige, det som har med Gud å gjøre, det som har med en prøvetro å gjøre, mens løven representerer dyrenes konge og det verdigste alle dyr der ute. Så det er Babylon. Og vers 5 forteller om det neste dyret som kom etter Babylon, og historien forteller veldig klart at perserne og mederne, de slo ut babylonerne. Og det skjedde i 539, det skjedde faktisk alt over natta. Og du kan lese om den historien i Daniel kapittel 5. Det er veldig sjeldent at et verdensrike dukker under i løpet av noen få timer. Når Romerriket kollapset, så tok det flere hundre år faktisk talt. Men når det gjelder Babylon, så var det gjort i løpet av noen få timer. Så det neste dyret, det var en bjørn. Og denne bjørnen, den passer kun på mederne og perserne. Og så har vi det sjette, vers 6, deretter så vi i mitt syn et annet dyr som lignet en leopard. Og leoparden, den er rask og smidig. Og det var akkurat det Alexander sitt rike var. Det var raskt, og det var smidig. Og du vet at det ble delt i fire deler, og derfor står det at det er fire hoder på dette dyret. Og legg merke til her at et hode er jo åpenbart et bilde på et rike. Et hode er et bilde på et rike. Og det er de fire hodene som kommer, som denne leoparden har, som er et bilde på at det ble delt opp i fire deler. Og det stemmer overens med historien. Og så har vi det siste dyret, vers 7. Etter dette fikk jeg mine nattlige syner se et fjerde dyr, fryktelig og forferdelig overmåte sterkt. Der er ikke noen like i dyreverdenen. Og det betyr at dette riket var ualmindelig bizarr og ualmindelig sterkt og på mange måter tyrannisk og voldsomt. Det står at det var fryktelig og forferdelig overmåte sterkt. Det hadde store tenner av jern og åt og knust, og det som ble tilbake tråkket det ned med føttene, og så videre, og så videre. Og dette er Romerrike, for det var jo Romerrike som tok over etter grekerne. Og her har vi de første verdensrikene, og de følger på hverandre disse. Det store spørsmålet er jo nå, hva sier resten av Daniels boken om denne saken? Ja, i Daniel kapittel 8, så har vi faktisk talt en forklaring på de to dyrene som blir presentert i Daniel kapittel 8, og det er en
vær, og det er en geitebok. Og det kan du lese om i Daniel 8. Og disse to dyrene, de støter mot hverandre. Først så kommer væren opp, og den har to horn, og den, det ene hornet, det kommer opp senere enn det andre. Det passer veldig godt med bjørnen i Daniel kapittel 7. De er identiske, de. Og derfor står det i forklaringen i vers 20 i kapittel 8, så står det en engel som kommer og forklarer disse tingene til Daniel. Og så står det her, væren som du så, den med de to horn, er kongen av Media og Persia. Og det dyret som utfordret denne væren, det var en geitebok. Og det kan du lese om videre nedover fra vers 5. Og geiteboken står forklart i vers 21 i Daniel kapittel 8. Den raggete boken er kongen av Grekenland. Så her har vi den samme kronologien som vi så i Daniel kapittel 7. Så det ene riket kommer og gir etter, får press fra det riket som kommer etterpå. Og det overtar makten og holder på en stund, og så kommer det et nytt rike og tar over. Og sånn har historien gått sin gang. Og når jeg snakker om historien her, så snakker jeg om den historien som tilhører Guds folk. Den historien om verdensrikene som har kontakt med Guds folk. Vi er ikke på dette tidspunkt veldig interessert i Kina og Argentina og hva det måtte være andre nasjoner, men vi er interessert i de nasjonene som har kontakt med Guds folk. Og i Det gamle testamentet så vet vi jo veldig klart at det var Israels folk, jødene, som de senere ble kalt, de var Guds folk, og det er den historien deres og de rikene rundt dem som da blir beskrevet i Daniels bok. Og når vi kommer til Johannes' åpenbaring, så vil vi se at Johannes' åpenbaring fortsetter der Daniel slipper. Og det er helt åpenbart at når vi kommer til Johannes' åpenbaring kapittel 12, så blir vi presentert nok en gang med det romerske verdensriket. Og nok en gang så blir det beskrevet som et dyr, og ikke bare som et dyr, men som en drage, altså et mer kryptisk dyr, som ikke har noe like i dyreverdenen. Og i åpenbaringen kapittel 12 og vers 3, så blir vi presentert med denne dragen, og det er veldig lett å vite hvem denne dragen representerer i verdenshistorien. Vi vet at djevelen, det er han som egentlig er den som styrer denne dragen. Og i vers 9 så står det jo at denne dragen, det er Satan, han som forfører hele verden, han som kalles djevelen og så videre. Og det er han, men han er usynlig, og han bruker verdens makter for å nå sitt mål, og han brukte Romerriket. Og når vi leser denne teksten, så blir det helt åpenbart at denne dragen er et bilde på Romerriket. Det står et stort tegn fra vers 1 i kapittel 12 i Johannes åpenbaring. Et stort tegn ble sett i himmelen, en kvinne kledd med solen, og månen under hennes føtter, og på hennes hode en krone av 12 stjerner. Og det er Guds folk den gang Jesus kom til denne verden. Hun var med barn og skrek i barnsnød og fødselsveier. Hun skulle føde Messias. Og så står det i vers 3, og et annet tegn ble sett i himmelen, og se en stor ildrød drage som hadde 7 hoder og 10 horn, og på sine hoder 7 kroner. Med sin hale dro den med seg 1/3 av himmelens stjerner og kastet dem til jorden, og den stilte seg foran kvinnen som skulle føde for å sluke barnet hennes så snart hun hadde født. Hun fødte en sønn, et guttebarn, som skal styre alle hedningefolk med jernstav, og hennes barn ble rykket bort til Gud og hans trone. Det er åpenbart at vi befinner oss i den første tid av kristendommens historie. Ja, før den kristne historien begynner, vi befinner oss i det øyeblikket da Jesus blir født og kommer inn i denne verden, når Gud blir inkarnert som menneske. Og dette øyeblikket er et stort, stort øyeblikk. Og den som prøver å ødelegge dette guttebarnet, ja, det vet vi jo var Herodes.
Og Herodes var en konge som var styrt ifra Rom. Han var underlagt det romerske riket. Og han satset alt på at Jesus skulle bli drept allerede som et barn, som en baby. Og han styrte i Roms navn på mange måter. Så denne dragen som kommer her, den representerer det romerske riket, men den som drar i trådene, den usynlige, ja, men det er djevelen selv. Så her har vi altså romerriket beskrevet som et dyr, og det er andre gang vi ser det i Bibelen, og første gang var i Daniel kapittel 7, og her ser vi det veldig klart i Åpenbaringen kapittel 12. Så romerriket er beskrevet der klart og tydelig. Det store spørsmålet er, når kollapset Rom? Og hvilken makt var det som tok over etter Rom? Og er denne makten beskrevet som et dyr i Bibelen? Ja, for romerriket, det tok noen hundre år før romerriket fullstendig kollapset. Men historikere mener at i 467 så når Roma, eller romerriket, sitt absolutte lavpunkt, for da er det den siste keiseren i det vestlige riket som regjerer. Han heter Romulus Augustulus, og han var en ung mann, og han ble tatt av tronen der av den barbariske nasjonen Odoaker, som ledet herulerne, og det skjedde der i 467, og fra da så regner man at romerriket kollapset. Og så er det det store spørsmålet, der kom et tomrom, hvem var det som fylte dette tomrommet etter at romerriket kollapset som et verdensrike? Hvem kom og tok dens plass? Jo, det er mange historiebøker som forteller oss at det var et enormt girskifte som fant sted der på 500-tallet. For den makten som tjente på det kaoset som fant sted på 400-tallet og 500-tallet, det var ingen annen makt enn den romerske kirke. Og historikere presenterer det titt og ofte som en kontinuitet fra det romerske riket. Så her ser vi hvordan Rom har faktisk talt vært med å styre verden allerede der før Kristus, fra den tiden før Kristus, en god stund før Kristus. Og så hele veien gjennom de første århundredene, og så ga dette hedenske Rom, en åpning for at det pavelige Rom kunne stå frem. Og du har sikkert hørt begrepet middelalderen, og det var en periode som varte ca. 1000 år, fra 500-tallet og frem til Martin Luther på 1500-tallet. I denne lange perioden på 1000 år, så var det egentlig to makter som styrte over menneskene i denne del av verden hvor kristenfolket befant seg. For nå er jo kristenfolket blitt Guds folk, sammen med de jøder som aksepterer Jesus Kristus. Det er de kristne. Og i denne perioden på 1000 år, så var det to som styrte over de kristne. Det var keiseren, og det var paven. Og det var et system hvor kirke og stat var i en skjønnblanding. Noen ganger var paven sterkest, og noen ganger var keiseren sterkest. Men det var et pavelig system som lå under denne styreformen. Og mennesker, de var tvungen til å underkaste seg kirkens regler fra de ble født og til de gikk i grava, selv om disse reglene måtte være i strid med Guds ord. Hva så med denne nye makten som kom opp? For historien forteller oss veldig klart at det var det pavelige Rom som avløste det kristne Rom, eller det verdslige Rom tidligere. For det var jo først når Konstantin kom på 300-tallet at det romerske riket gikk gjennom en sånn en kristen prosess. Så denne femte makten, hvor står det at det var et dyr i Bibelen? Jo, i Johannes' åpenbaring,
kapittel 13 og vers 1 så står det om denne makten. Og det er ikke noe som jeg har funnet på de siste døgnene og klekket ut. Dette er noe som Guds folk har trodd gjennom lange, lange tider. Og når jeg sier lange tider, så snakker jeg om over 500 år. Så dette har vært, for mange kristne har dette vært standardlære. Men du vet, vi lever i nye tider hvor Bibelen blir fordreid, og hvor man ikke er så nøye etter å lese det som virkelig står der, og man er heller ikke nøye etter å sammenligne profetiene med historieskrivningen. Og så går det som det går, folk glemmer de gamle sannheter, og så går alt i glemmeboka. Og dessverre så har det vært saken nå. I kapittel 13 og vers 1 så blir vi presentert med dette nye dyret som skulle komme opp etter det romerske riket kollapser. Og dette dyret, det er ingen annen makt enn det lille hornet i Daniel 7. Der i Daniel 7 så blir det pavlig Rom beskrevet som et lite horn. Så du vet jo, kjært barn har mange navn, men det kan vi også si på den motsatte siden. Bibelen bruker mange symboler for å beskrive det pavlige Rom. Den blir kalt for den lovløse, syndens menneske. Det blir kalt for mange ting. Det lille horn, det blir kalt for et dyr i Åpenbaringen 13, vers 1. Og der skal vi lese om dette dyret som kommer opp av havet. Og havet, det er menneskemassene. Og jeg så et dyr stige opp av havet. Det hadde 10 horn og 7 hoder. På sine horn hadde det 10 kroner, og på sine hoder hadde det spottenavn. Hvordan kan jeg vite at dette er den samme makten som det lille hornet i Daniel 7? Jo, for når vi leser senere om dette dyret i kapittel 13, så står det veldig klart om de samme egenskapene og karakteristikkene som vi kan lese om det lille hornet i Daniel 7. Ja, en sånn en sak som at det lille hornet skulle holde på i 3,5 år. En tid og en halv tid, som det står. Og alle tolker det som 3,5 år. 3,5 år, det er 42 måneder. 3,5 år, det er 1260 dager. Og denne makten her som kommer opp av havet, den skulle holde på i 1260 dager. Nøyaktig på dagen, det samme som det lille hornet. Og det er en av grunnene til at vi konkluderer med at Johannes' åpenbaring er en fortsettelse fra Daniels bok. Så her er vi kommet inn i det lille horns historie. Og det har bare et annet dekk av denne gangen, dyret fra havet. Og legg merke til at det har 7 hoder på sitt hode, eller det har 7 hoder, og så har det 10 horn på disse 7 hodene. Og det er også tilfelle med dragen i kapittel 12. Den hadde også 7 hoder. Så vi kan se at disse dyrene, de er dette dyret spesielt, da, det er en symbiose av alle verdensrikene som har gått forut for dette dyret. Så det, og til og med de som skulle komme etterpå også, er tilbøyelig til å tro. For når dette nye dyret skulle komponeres og lages, så tror jeg at en viss en plukket egenskaper fra sin erfaring med de forskjellige verdensrikene. Og så de egenskapene som var mest utspekulerte og slue og syndige og alt det der, det ble lagt inn i dette dyret. Så det er en mesterutgave av den onde dette. Og jeg prøver ikke å fordømme noen mennesker her, for jeg elsker de menneskene som er i disse systemene jeg snakker om, men selve systemene er avslørt i Guds ord, som må ikke være på den riktige siden. De er blinde tjenere av den onde, og det er egentlig en uhyggelig historie i dette. Men la oss se hva Bibelen har å si. For dette dyret, det kommer opp av havet, dette femte dyret, den femte verdensmakten. Så det er det pavlige Rom, og det er mange historiske utsagn fra de store historieverker som forteller oss
at det pavelige Rom var egentlig en kontinuitet fra det romerske verdensriket. Så nå er vi altså kommet til 500-tallet, vi har gått gjennom middelalderen, vi har avslørt dette systemet som vi kaller for det pavelige Rom, som holdt på i 1000 år med en enorm makt og mer enn 1000 år. For de siste rester av inkvisisjonen, jeg tror de ble gitt opp der på slutten av 1700-tallet og et lite stykke inn på 1800-tallet. Og så vet vi jo at den franske revolusjonen momentant og brutalt avskaffet det pavelige system som en stat-kirke-forordning. Og den ånden spredte seg utover Europa fra den franske revolusjonen, og landene rundt omkring, de ble mer og mer skeptisk til kirkens alltid inngripen i folks privatliv, sånn som vi ser nå i Iran, hvor de iranske fundamentalistiske myndigheter krever at kvinnene skal gå med dette skjallet, og de krever å ha kontroll over menneskers privatliv og private tro, og det er et overgrep mot menneskeheten. Og det fant sted i middelalderen. Og folk protesterte ikke noe særlig, for de visste at det kunne bety den sikre død. Takk og pris så sendte vår Herre en som hette Martin Luther. Og det forandret på tingene. Men det skulle ta en tid før det neste dyret skulle reise seg opp. For det skulle jo gå 1260 dager, og en dag er det samme som et år, før det neste dyret skulle komme på banen. For først måtte det pavelige Rom kollapse, før vi skulle se et nytt dyr som lesket etter overherredømme i denne verden. Og det dyret, det blir vi faktisk talt kjent med der i kapittel 11, vers 7. For der er det et annet dyr som stiger opp. Og denne gangen så stiger det opp av avgrunnen alle steder, men det er et massivt dyr, og det kommer opp ifra avgrunnen. Når vi leser kapittel 10, i Johannes åpenbaring, så er det en beskrivelse av endetiden som da har kommet. Og kapittel 10 beskriver den pausen som er mellom den sjette og den syvende basun. Og det er et mellomspill her for å introdusere oss til endens tid. Endens tid, den sluttet jo etter de 1200, den begynte etter de 1260 årene ble avsluttet. Så vi er i den tiden nå, i kapittel 10, og det tar for lang tid å gå gjennom Johannes åpenbarings profetiske struktur. Det må vi gjøre en annen gang. Men når vi kommer til kapittel 11, så ser vi en fortsettelse fra kapittel 10, og vi er i det samme tidsrommet når vi går fra overgangen fra de siste dager, og når vi begynner på endens tid. Og så leser vi der i kapittel 11, vers 7, om dette nye dyret. Det står, og når de har fullført sitt vitnesbyrd, det var det som skulle være i 1260 dager, det var de to vitnene, det var en mørk tid dette, så Gud måtte sende noen som kunne holde oppe lyset, sånn at det var noe lys i alle fall. Når de har fullført sitt vitnesbyrd, og det var jo rundt den franske revolusjonen faktisk talt. Hvis du tar fra 500-tallet, når det pavelige Rom fikk sin myndighet ifra den gjenlevende keiser, fra det ruinerte romerriket, fra det øyeblikket, fra midten av 500-tallet, og du regner 1260 år frem, ja, men så kommer du til den franske revolusjonen. Og i den franske revolusjonen så ser vi et nytt monster oppstå. Og det står der i vers 7 i kapittel 11. Og når de har fullført sitt vitnesbyrd, de to vitnene altså, da skal dyret som stiger opp fra avgrunnen, og her kommer der et dyr som ikke vi har sett før, når dette dyret stiger opp fra avgrunnen, føre krig mot dem og seire over dem og drepe dem. De to vitnene tror vi er det gamle og det nye testamentet. De er to vitner, de. Og disse to vitnene, når de hadde gjort sin gjerning gjennom de 1260 årene, så vil dette dyret føre krig mot disse to vitnene. Og hva var det den franske revolusjonen gjorde der på slutten av 1700-tallet? Jo, den førte krig mot Guds ord.
Den førte også krig mot de kristne. Den ville den halshugget mange, mange katolske prester. Og mange av de var sikkert ekte og gode i sin tro. Og det var en forferdelig tid der for litt over 200 år siden. Og denne nye makten som skulle bli en makt, det var ikke bare en revolusjon, men det var en ideologisk bevegelse. Så vi har altså gått fra de politiske riker, og så har det blitt et religiøst rik, og nå er vi inne i et ideologisk rike. Et rike som hater Guds ord. Et rike som har tatt Gud ut av lignelsen. Et rike som er i favør av evolusjonslæren. Et rike som er i favør av en filosofi hvor Gud er eliminert bort fullstendig. Og det riket, det er altså den franske revolusjonsriket. Nå vil noen si, ja, men det var jo ikke et rike. Men denne ånden, den spredte seg over hele Europa, og det ble en slags ideologisk bevegelse. Og norske kulturpersonligheter for 100 år siden var enormt inspirert av denne bevegelsen. Og vi vet at Russland, de tok imot denne ideologien den gangen i 1917, når det var en revolusjon der, og Russland ble etter hvert sovjetsamvelde, og det ble forbudt å proklamere det kristne budskap, og ateismen var det barna lærte i skolen. Og dette var bare en videreførsel av den franske revolusjonen. Det var faktisk alt den franske revolusjonen satt ut i praksis. Og sovjetsamveldet demonstrerte hvordan man skulle praktisere den franske revolusjonen. Og du vet at den franske revolusjonen har påvirket oss på alle vis i samfunnet. Den har påvirket oss i massemedia, den har påvirket oss i akademien, den har påvirket oss i det sosiale livet, i det politiske livet. Ja, overalt har det påvirket oss. Og vi har drukket de store drag av den franske revolusjons vin. Og derfor er det at vi i den vestlige verden spesielt, som har tatt imot denne ånden, at vi har blitt nærmest ateister og Guds fornekter. Og hvis det er noe tro tilbake, så er den så overfladisk at du må lete med lykt og lupe for å finne mennesker som virkelig tror på Bibelen, og som har overgitt seg til Jesus Kristus og lever for den saken. Så dette dyret som kommer opp av avgrunnen, det er faktisk talt politisk ateisme, ideologisk ateisme. Og etter sovjetsamveldet så kom jo Kina også på banen. Og jeg har sagt dette før, på et tidspunkt for en 40-50 år siden, så var faktisk talt ca. halvparten av alle mennesker som bor i denne verden, de levde i et system hvor den franske revolusjonsånd hersket, det vil si et hat mot Bibelen og et hat mot Gud. Kineserne tok dette over, og flere land gjorde dette, så den franske revolusjonen har levd helt til dette øyeblikk. Men det er en makt som har utfordret den franske revolusjonen. Og vi skal tenke på den franske revolusjonen som den som tok over etter det pavelige Rom, som den dominerende innflytelse i denne verden. Og det skjedde for 200 år siden. Så ca. 200 år har denne ånden i den franske revolusjonen regjert. Og det er et dyr, det er beskrevet som et dyr her i Guds ord. Og denne ånden, den har eksistert, og nå blir den utfordret faktisk alt. De siste 20, 30, 40 år har den blitt utfordret noe helt vilt. For det er nemlig en ny makt som skulle komme etter denne politiske ateisme. Og denne nye makten, den kan du lese om i Åpenbaringen kapittel 12, vers 16 først. Vi får et lite hint om denne nye makten som kommer opp, og det er mot slutten av historien. For du vet jo at kapittel 12, det handler jo om hele kirkehistorien fra begynnelsen, når Guds folk, når Jesus Kristus, når det er drapsforsøk på han, selv om det ble mislykket, så er det en historie om kirkehistorien fra begynnelse til slutt. Og i begynnelsen så ser vi om de første kristne tider, og på slutten av det kapitlet så leser vi om de siste tider, endens tid.
Og hva er det som skal skje når Guds folk er forfulgt gjennom disse 1260 årene og mye ballade opp gjennom tidene? Så skal det komme en makt frem som hjelper Guds folk. Og den makten kan du lese om der i vers 16 i kapittel 12 i Johannes' åpenbaring. Men jorden kom kvinnen til hjelp. Folkehavet, havet som disse dyrene kom opp fra, det er fra rundt Middelhavet. Det var der disse dyrene kom opp, og ikke bare Middelhavet, men også den persiske gulf og det området der, og alle de landene som lå imellom. Det var det store folkehavet. Amerika, som faktisk talt er denne syvende makten, den stod frem i et folkefattig område. Et gigantisk kontinent. Det tar dager å reise med tog fra den ene enden til den andre. Jeg har selv reist med tog, og vi overnattet flere netter på dette tog, og det var nonstop det gikk til California fra Chicago. Og et ufattelig stort land. Man sier at det var maks 5 millioner indianere når den hvite mann kom til dette kontinentet. Og det er ikke mange på et slikt svært område. I dag så kan du, så er det jo kanskje bare, skal vi si, 15% av Tokyo, disse 5 millionene. Så det var få mennesker. Så det var, den kom opp fra jorden. Jorden kom kvinnen til hjelp. Og de forfulgte i Europa. Det var helt åpenbart at Amerika, det var stedet man kunne dra til hvis man skulle tilbe Gud på den. Etter sin samvittighet og uten å bli straffeforfulgt. Så mange flyktet over til Amerika, men det var mange som flyktet av andre årsaker også selvfølgelig. Men Amerika er dette syvende dyr. Du kan lese om det der fra kapittel 13, vers 11 og nedover. Og det er også presentert som et dyr. Et dyr som kommer opp denne gangen fra jorden. Og det er et helt nytt dyr, så det må være det siste dyret. Det siste store apokalyptiske dyret. Så står det her i vers 11, kapittel 13. Og jeg så et annet dyr stige opp av jorden. Det hadde 2 horn, like som et lam, men talte som en drage. Jeg skal ikke gå inn på å forklare hvorfor dette er Amerika, men hvis du leser alle karakteristikkene som er gitt i kapittel 13, så er det bare en makt i verden som passer på alle disse karakteristikkene. Og det er USA. Det er det eneste makten i verden som passer på denne makten, den beskrivelsen som er gitt oss der i Åpenbaringen 13. Det er ingen andre makter det passer på. Og det er derfor vi må konkludere med at Amerika selvfølgelig er den siste makten. Passer det at Amerika har tatt over eller utfordret den ateistiske ideologi? Stemmer det? Ja, det stemmer så voldsomt. For Amerika ble jo regnet som det mest kristelige land i verden, selv om det er mye plast i kristendom der, så har det altså på pengeseddelen sin, så står det in God we trust. Vi stoler på Gud, står det på dollarseddelene deres. Og jeg vet ikke noe annet land som har det på sin dollartegn, så det er virkelig det motsatte av den franske revolusjonen. USA har tatt over politivervet i denne verden etter 1991. Når Sovjetsamveldet kollapset, så hadde ikke Amerika noen utfordrer lenger. Og noen sier at Kina er utfordrer, men du vet at Kina, de er opp til knærne i problemer. Og det er enorme økonomiske problemer der om dagene, selv om alle sier det går så voldsomt godt. De er helt avhengige av Amerika, og de er helt avhengige av resten av verden skal det gå godt for Kina. De har ingen militære, en militær stasjon utenfor Kina i det store utland. Amerika har tonnevis av de. Og forleden så hørte jeg på nyheten om at Pakistan hadde sagt så fint og spurt Amerika om lov om ikke de kunne få noe olje fra Russland. Pakistan spurte om Amerika kunne gi de lov til å få olje fra Russland. Det forteller hvem som er supermakt i denne verden. Det forteller at USA er den virkelige supermakt. Så her har vi 7 makter, og disse maktene, de er beskrevet som apokalyptiske dyr. Hver og en av disse maktene er beskrevet som apokalyptiske dyr.
Bibelen snakker om flere makter, og Daniel åpenbaringen snakker også om flere makter, men de er ikke beskrevet som massive dyr. Det er kun disse 7 verdensmaktene som er beskrevet som massive dyr. Og de følger etter hverandre, i tur og orden. Når den ene slipper taket, så kommer den neste. Og det kan vi kan tråle det helt tilbake til Babylon, og helt frem til USA. Så det passer jo veldig godt dette. Og det er forunderlig at Bibelen poengterte dette lenge før disse tingene fant sted. Og det viser bare at Bibelen er en guddommelig inspirert bok. Det som er interessant her, det er det at vår Herre i sin visdom, han har oppsummert alle disse 7 dyrene. Han har plassert i noen få vers alle 7 dyrene. Og vi skal se på de nå i kapittel 17, og så skal vi bare gå veldig raskt gjennom. Og i kapittel 17 så står det jo om denne sjøgen som sitter på dette dyret, også med 7 hoder, og med kronene på, nei, med uten kroner i det hele tatt. Det første dyret med 7 hoder, som er dragen i kapittel 12, det har kroner på hodene sine. Mens det dyret i kapittel 13, som kommer opp av havet, som representerer det pavelige Rom, det har kronene sine på hornene. Mens dette dyret, det har ingen kroner, hverken på hodet eller på hornene. Dette dyret sitter sjøgen på. Så det er en separasjon mellom sjøgen, som er et bilde på Babylon, den siste store frafallen kristenhet, med det pavelige Rom i spissen. Dette sitter på dette dyret, med 7 hoder. Og disse 7 hodene, hvis vi lar Bibelen definere seg selv, for i Daniel kapittel 7 så står det om det greske riket at det hadde 4 hoder på, den leoparden hadde 4 hoder, og alle vet jo at de 4 hodene representerer de 4 rikene som Aleksanders rike ble delt opp i. Så et hode er jo et bilde på et rike, på et verdensrike. Og det er godt å ha med seg, for disse 7 hodene, de representerer disse 7 verdensmaktene fra Daniels tid, og hele veien frem til Jesus kommer igjen. Og det som er spesielt med Johannes oppmaring, det er at den er delt i 2 deler. Du har den første delen som går opp til og med kapittel 13, og så har du den andre delen som går fra kapittel 14 og til og med kapittel 19, og så har du den siste delen som går fra kapittel 20 og ut kapittel 22. Og disse 3 seksjonene, de er det viktig å differensiere. Ellers så kommer vi galt av sted. For i den andre seksjonen i Daniels, i Johannes' åpenbaring, da er Johannes prosjektert inn i endens tid. Så han står der i endens tid og ser det store perspektiv. Han ser alle verdensrikene fra begynnelse til slutt der, i form av de 7 hodene som er på dette dyret i åpenbaringen 17. Og de 7 hodene, de er også beskrevet som konger. Og du vet godt at en konge er også et bilde på riket. For Nebukadnesar, Daniel sa til Nebukadnesar den gang, du, kong Nebukadnesar, du er hodet av gull. Du er det babylonske riket. Og andre steder så er også rike beskrevet som en enkelt person, men det er bare en del av symbolbruken. Så vi skal ikke tenke på disse rikene som en enkelt person. Da går vi galt av sted. Det er enorme maktkonstellasjoner som er ledet av en synlig leder og en usynlig leder. Og vi har snakket om den usynlige, den virkelige lederen. Han som vi er i krig med. Vi er ikke i krig mot mennesker, men vi er i krig mot åndsmaktene og disse systemene som ødelegger for vår lykke og vår fred og vår glede og vårt samfunn med Jesus Kristus. Så her har vi altså denne kvinnen som sitter på dette dyret. Og hvem er nå dette dyret? Jo, det står her i vers 8, og legg merke til at vi er prosjektert inn i endens tid. Det vil si etter den franske revolusjonstid, rundt den franske revolusjonstid. Og så står det her,
i vers 8. Dyret som du så, det var og er ikke, og det skal stige opp ut av avgrunnen. Så med andre ord, dette dyret fra det perspektivet, så hadde det vært en gang, men det er ikke nå. Altså etter den franske revolusjonstid, så er det ikke, men så skal det komme tilbake. Det er den beskrivelsen vi får her. Og det passer veldig godt med det Pavli Rom som er beskrevet i kapittel 13, for der står det at det skulle få et dødsår. Og det var det som skjedde i den franske revolusjonstid. Men så står det like etterpå, og dødsåret ble lekt. Og dødsåret ble lekt, og hele jorden fulgte efter dyret. Og når det står her at det var, det er ikke, og så skal det komme tilbake, så passer det perfekt med det som er beskrivelsen av det første dyret, det Pavli Rom, som var, og ikke er, og skal komme igjen. Så det skulle det ikke være noe tvil om. Vers 8, og når det kommer igjen, så kommer det ut av avgrunnen. Det vil si det blir et monster uten like. Og det har allerede, det er ved å stige opp nå, synes jeg ser. Jeg synes det markerer seg veldig sterkt og profilerer seg sterkt for øyeblikket i den verden, men det kommer til å bli mer intenst. Så står det, dyret som du så, det var ikke, og det skal stige, det som var og er ikke, og det skal stige opp ut av avgrunnen og gå til undergang. Så en dag så skal Gud ødelegge dette dyret. Og de som bor på jorden, de som ikke fra verdens grunnvoll ble lagt, har sitt navn skrevet i livets bok, de skal undre seg når de ser at dyret var og ikke er, og skal komme igjen. Det er veldig få i kristenheten som forstår alvor i dette. For hvis vi går tilbake 400 år til reformasjonstiden, og 500 år, så var alle skeptiske til dette dyret. Og de visste at dette var antikristen. Og det sa de igjen og igjen, og du kan lese det side opp og side ned. Men for 200 år siden så skiftet kristenheten gir. Og det er en annen forklaring på det, men det finnes en forklaring på hvorfor de skiftet gir. Så plutselig så var det ikke mer interessant med at det Pavli Rom var en trussel for protestantisk kristendom i denne verden. For det Pavli Rom mistet makten der gjennom den franske revolusjonen og ble ydmyket på det groveste, så protestantismen glemte helt denne makten. Og det er derfor Johannes sier at man skal undre seg når dette igjen kommer opp. For det er veldig underlig dette. Man trodde dette systemet var helt dødt etter den franske revolusjonen, og så skal det komme tilbake igjen med større kraft enn det hadde før, og så skal det opptre på grusomt vis, like før Jesus kommer igjen. Så står det videre, vers 9, og nå kommer rebusen, og der er to rebuser i Johannes' åpenbaring. Det er den vi ser i åpenbaringen 13, med tallet 666, og så har vi denne rebusen her. Hver av disse to rebuser må du ha visdom og forstand for å kunne løse. Og nå er det ikke så at jeg har noe visdom eller noe mer forstand enn noen andre. Jeg har bare lent meg til fortolkere i fortiden og lært av dem. Og det er helt åpenbart at de hadde rett når de skrev det de skrev. For når det står her i vers 9, her er den forstand som har visdom. De syv hodene er syv fjell som kvinnen sitter på. Du vet at Babylon er beskrevet som et fjell der i Jeremias kapittel 51. Det står der at dette fjellet skulle bli kastet i havet og gå til grunne. Så Babylon er beskrevet som et fjell. Et fjell er et bilde på riket. Til og med Guds fjell, Sionsfjellet, det er et bilde på Guds rike. Så fjell er et bilde på riket. Så her står det at her er den forstand som har visdom. De syv hodene er syv fjell, og vi vet jo at hodet er rike også, så både fjell og rike betyr, både fjell og hode betyr rike. Jeg tror vi er på sporet her, som kvinnen sitter på. De er også syv konger, og vi har funnet ut at en konge også er et rike. Så Gud har tre symboler i sitt ord, for å beskrive et rike. Og det samme som grønlendingene, de har vist et par hundre ord for å beskrive snø.
Så det er også flere ord for å beskrive den samme tingen her. Vers 10. De er også syv konger. Så nå ser vi at de syv hodene er faktisk talt syv verdensriker. Og så vet vi når vi leser det vi leser, så kan vi se at de er kronologiske, disse syv verdensrikene. For det står nemlig videre her i vers 10. De fem er falt. Ah, fortid. De er falt. Og når vi går opp til den franske revolusjons tid, så hadde fem av de falt. Babylon, Medio-Persia, Grekeland, Romerike og det pavlige Rom. De fem hadde falt, og alle var beskrevet som et dyr, enten de kom opp fra hav eller avgrunnen eller jorda. Og derfor tror jeg at vi kan si vi er på sporet, og vi er på det riktige sporet. Og det står videre her, den ene er nå, og Johannes var prosjektert inn til tiden rundt den franske revolusjonen, så det må jo være den franske revolusjonen, som også er beskrevet som et dyr, som kommer opp av avgrunnen. Den ene er nå, den andre er enda ikke kommet. På dette tidspunkt så hadde ikke USA reist seg som en supermakt. Det var oppadgående. Det startet jo der rundt tiden for den franske revolusjonen, så det var to makter som stod frem i den tiden, den franske revolusjonen og USA. Som en nasjon. Den andre er enda ikke kommet, og når han kommer skal han bare bli en kort tid. Og jeg mener jo at det var fra 1991 at Amerika ble den suverene supermakten i den verden. Før det så måtte den konkurrere med Sovjetsamveldet. Og når Sovjet kollapset, og Berlinmuren falt, og Russland mistet alle disse nasjonene i Østeuropa, ja da var den franske revolusjonen sånn rent strukturpolitisk sett, så var den over og ut. Nå ser vi at etterrystningene, det kan vi se i denne krigen mot Ukraina, at ambisjonene til russerne, de er fortsatt intakte, og de har ikke glemt denne drømmen om å være den største i verden, om å ha buffernasjoner og bli større. Så jeg tror bare dette her er etterrystninger, og jeg tror det går galt, dessverre. Men mennesket spår, men Gud rår. Jeg vet ikke utgangen på dette. Jeg vet bare at den franske revolusjonen har kollapset. Og nå er jo Russland også blitt kristent, i navnet i det minste. Så bildet er litt komplisert. Den andre er enda ikke kommet, og når han kommer skal han bare bli en kort tid. Dyret som var og ikke er. Så her har vi det pavlige Rom igjen, som er beskrevet i Åpenbaringen 13. Det er selv den åttende, og også en av de syv, og farer bort til undergang. Så det er den åttende, det vil si, den eksisterte jo gjennom middelalderen, og litt til for å oppfylle de 1260 årene, men så kollapset den. Og så skulle den komme tilbake, for det står at dødsåret ble lekt, og hele jorden undret seg og fulgte etter dyret. Og det er det vi ser nå for øyeblikket. Mennesker, de følger mer og mer dyret. Så må Gud hjelpe oss slik at disse tingene faller på plass. Ikke for at vi skal slå oss på bryst og si vi vet mer enn andre, men for at vi skal få en trygghet i troen på Guds ord, at dette er et ord vi kan stole på, for ingen menneskelig makt å kunne beskrive disse verdensrikene så lang tid i forveien, og så konkret og så korrekt, så må Gud hjelpe oss. For hvis dette er sant, at Bibelen er guddommelig inspirert og kjenner verdenshistorien før den finner sted, ja, men da vet vi også at vi kan stole på Jesus Kristus som vår frelser, at han døde på korset for oss, at han tok din og min synd på sitt legeme, bar det opp på korset, betalte straffen som egentlig vi skulle betale. Han betalte den straffen og led i vårt sted og stod opp fra de døde som et seil, som et bevis på at han er kongenes konge og herrenes herre. Ja, vi kan stole på Jesus Kristus og alt han har gjort, på grunn av disse profetiene, for de er selve beviset på at Bibelen er en pålitelig bok.
så må Gud hjelpe oss, så vi tar disse tingene til vårt hjerte, slik at ikke vår plass i himmelen skal stå tom når den plassen en dag skal fylles. Så må Gud velsigne deg, kjære søster og kjære bror. Skal vi be? Kjære far i himmelen, jeg takker og priser deg for at du har kontroll over historien, at du har kontroll over verdensmaktene, og at en dag så kommer du til å styrte de i graven, alle som en, og du kommer til å hente ditt folk og befri dem fra den store fare de vil være i på den tid. Velsign du oss nå, gi oss trygghet med hensyn til ditt ord, at vi kan stole fullt og fast på det, og at vi må være modige i din sak i denne tid, for forløsningen den kommer, den kommer. Gi oss tålmodighet, så vi venter med det i vårt blikk, at du kommer tilbake. Far i himmelen, velsign oss, for vi ber om alt dette i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen.